Hallo, ja. I dag hadde jeg tenkt jeg skulle fortelle dere historien om 20-gutten og presten og forfatteren og lærebokforfatteren Peter Andreas Jensen. En ganske fin historie, og hans autobiografiske meddelelser, som det het. Veldig artig historie, synes jeg selv. Peter Andreas Jensen var født i Bergen. Han ble født faktisk i denne gaten her, altså vi står nå i Stavhusgaten. Og de første årene av hans liv forteller han om i disse meddelelsene sine. Og da må vi huske på at Stavhusgaten den gangen så ikke ut sånn som den gjør i dag. Utseendet i dag har jo etter bybrannen i 1916, og da også etter den første bybrannen i 1855. Han forteller at området her den gangen det var jo mer eller mindre en slags form for slum. Men familien til den unge herr Jensen, Peter Andreas, var jo da av de bedre stilt i dette strøket. Han forteller da om hvordan det ser ut her. Han snakker om at det skjeve streder, trange smuge og ufremkommelige smitter i denne delen av byen. Og her da, så han også forteller om ravende rønner og stinkende garvaboder, for i dette området var det garverivirksomhet. Videre forteller Peter at området var et fristed for hunder og skrålende gategutter. Han hadde jo også en far, og faren han mente da for eksempel om oppdragelsen at unge gutter de skulle da ha juling minst 3 ganger om dagen, og mat 1 gang. Men for tross av liksom det han sa, så må faren egentlig vært ganske ålreit da. For Peter Andreas forteller også om en barndom der han med på farens utflukter, der han gikk på teateret, og av og til på ball, og liksom det som skjedde. Og han var også da med på Birkeland når det skulle hentes slakt, selv om han ikke likte å se akkurat på dette her når dyrene ble slaktet. For det kan han fortelle, han orket ikke se på disse mordene som drepte kyrene. Det han derimot likte, det var å få hendene i disse kutennene. Kutennene, det var en yndet valuta for gateguttene da, som ble brukt i alle slags spill rundt omkring i byen. Peter Andreas hadde jo en lang, hva skal vi kalle det, skolekarriere her i Bergen før han forlot byen. Så jeg tenkte vi kunne gå inn på latinskolen og fortelle litt om den. Ja, nå har vi kommet i 2. etasje etter de gamle klasserommene, og allerede i 5-årsalderen begynte Peter Andreas hos en av de såkalte skolemødrene, der han lærte å lese som en prest. Den bergenske skolesituasjonen har vært underlig. Peter Andreas fortsatte nemlig skolegangen hos en gammel fordrukken offiser som siden tok livet av seg, før han fikk en brutal, pedantisk eksmilitær lærer som bare ble omtalt som steinbiten. Her var det mer juling enn lærdom, som han fortalte. Leksehøringen og steinbiten var særs effektiv. Elever som ikke klarte å svare måtte kneppe opp 1 knapp i buksen, og den som etter høringen hadde kneppet opp flest knapper, fikk sin dosis. Der hvor det smeller mest og smaker minst, han fikk i ræven altså. Men ellers forteller han om livlige guttedager. Tigging og knabbing av tørrfisk for eksempel på bryggestuene var vanlig for guttene før de gikk i skjøba på Bontlabo. Ja, forholdet mellom byens gutter og politifolk har vi snakket om før. Det var dårlig. Ja, en av byens politimenn skal derfor ha sagt: hvor jeg treffer en bergensk gategutt, der slår jeg til enten har han gjort noe galt, eller spekulerer han derpå. Ja, gutten hadde jo også sin hevn mot denne, hva skal vi si, relativt fyldige politimannen. Hver gang de gikk forbi han, så snakket de om røykte fleskeskinker og vandrende sirupsfotasjer. Det betyr egentlig sirupstønner. For at han skulle føle litt på den. Ja, i 1824 begynte Peter Andreas på latinskolen, der vi nå. Elevene ved latinskolen beskrives da som en broket forsamling fra 12-årige gutter til avgangsklasser med lange lømbler, som han kaller det, som barberte seg 3 ganger i uken. Peter Andreas forteller at han begynte på en kaotisk latinskole. Skolen ble den gang styrt av 90-årige rektor Arens, og forholdene skal ha vært helt anarkistiske. Han forteller at de yngre elevene ble rundhjult av de eldre om de var skoleflinke. Lærerne derimot banket de hvis de ikke kunne leksene. Stakkars unger, tenker jeg. Så han fortalte selv: jeg vætet min barnepute med mine tårer,
etter dagens legemlige og åndelige tortur, forteller han liksom da om den første skoletiden. Redningen hans det ble at Hans Holmboe ble skolens nye rektor i 1826. Holmboe hadde nemlig en jevnaldrende sønn som ble kamerat med Peter Andreas. Sammen hadde de to da, hva skal vi kalle det, mye kreativ moro. De huggede løsbordene hans, som han skriver, som norrøne sagahelter i de tomme lærerhyblene på skolen, utrustet fra topp til tå i et panser av papp. Og de drev også, ikke bra for dyrevernere, de drev også flittig kattejakt med pil og bue og klubber opp under fjellet. Ja, det er en litt annen tid dette her. Elevene ved latinskolen var også vakter på det nyopprettede Bergens museum. Ifølge Peter Andreas så tok museet imot alle slags gjenstander, og giverne kom gjerne for å få se på sin donasjon. Ja, blant annet så forteller han om en herre med damefølge som kom og få se på sin bendelorm på sprit som han hadde gitt da, til museet. Mange skjekketriks i gamle dager også. Museet inspirerte også guttungene til å lage sine egne raritetskammere, da, fylt med steiner, sneglehus, utstoppede fugler og mye mer. Konrektor Vinding og overlærer Lyder Sagen var Peter Andreas sine yndlingslærere. Vindings undervisning om den franske revolusjonen ble gjerne da fulgt eller akkompagnert av lærerens skingrende falske marseillasen. Peter Andreas forteller også straffen en elev fikk for å le av den engasjerte læreren. Han fikk da taktfaste ørefiker på trynet gjennom et helt vers av den franske nasjonalsangen. Ja, samme lærer skrev også at den urolige Peter Andreas var en vilter gutt med kvikksølv i enden. Peter Andreas store forbilde var likevel Lyder Sagen. Som mange andre ble han preget av Lyder Sagens smak og tanker. Han elskede det han, altså Lyder Sagen elskede, og vrakede det han vraket. Det betydde mye for mange Lyder Sagen i tidlig 1800-tallets skolegang. Etter skolegangen på latinskolen reiste den unge Peter Andreas til Kristiania for teologistudier. Dagen før avreisen tok faren ham med til morens grav, hvor han måtte sverge på at han ikke skulle delta i ødeleggende svirelag før hans fader ga tillatelse. Vi snakker om litt annen tid. Vel, Peter Andreas forlot Bergen med dampskipet Konstitusjonen, mens passasjerene åt og drakk under klingende spill. På stoppestedet til Kristiania var det ofte ball og bord og nattlige selskaper. Det var derfor, som han skriver, mye fuktighet både innen og utenfor bordet, og det ble offret til både Bacchus og Neptun, altså folk spydde, forteller han. Under teologistudiene i Kristiania ble Peter Andreas leilighetsdikter, foredragsholder. Han ble også en tid redaktør for Samfunnsbladet. Han ble også en varm støttespiller for Johan Sebastian Welhaven i hans kjente feide mot Henrik Wergeland. Etter teologistudiene ble han i 1836 kom han da tilbake igjen til Bergen, og ble da nettopp lærer her ved katedrals- eller latinskolen, før han fikk jobb som privatlærer. I 1843 ble han residerende kapellan ute ved Lindås menighet, men steg snart i graden og ble både stiftsprost i Kristiania og sogneprest ved vår Frelsers kirke i hovedstaden. Ja, i tillegg så var han salmedikter, han var lyriker, han var dramatiker, men er jo da i dag mest kjent som lesebokforfatter. Her har vi en av hans bøker, nemlig hans lærebok for folkeskolen som ble utgitt i 1863, utløste en av de heftigste kulturkampene i Norge på 1800-tallet, da den i tillegg til kristen barndomslære inneholdt skjønnlitteratur og folkeeventyr. Det var skandaløst i samtiden. Ja, sammen med en ny skolelov i 1860 endret leseboken norsk barneskole fra en kristendomsskole til en allmenndannende skole. Så hadde ganske stor betydning denne boken her altså. Ja, selv om han ble valgt til biskop i Bergen i 1862 og i Hamar i 1864, så sa Peter Andreas nei til disse kallene og beholdt heller sin stilling i hovedstaden helt frem til sin død. Så det var historien om 20-gutten og
presten og forfatteren Peter Andreas Jensen.